Jeg har samlet over 100 Minecraft-spillere fra Discord-kanalen vår, og ikke minst Brune. Og de skal kjempe til døden til det står igjen én vinner. Det er ett problem. Lava stiger hvert minutt. Spilleren som holder ut lengst, vinner en gamelive vetere musematte, som også du kan kjøpe på gamelive.no. Så er det kun én musematte til vinneren? Jeg er ikke Mr. Beast, og jeg har ikke pengene hans. Jeg kommer til å gi vinneren i neste challenge-video så mange penger i premie som denne videoen får likes. Altså, får denne videoen 10 000 likes, så får vinneren i neste 10 000 kroner i premie. Og vi har aldri nådd så mange likes før. Jeg tror det meste vi har fått er 20 000. Men jeg setter en grense på 30 000, fordi jeg kan ikke bli bankrupt, ok? 30 000 spenn er mye. Så like for en heftig pengepremie neste challenge-video. Kan dere hoppe hvis dere er klare? Lykke til, folkens! Dere har da hele borderen å gå ut fra. Gjerne trekk litt vekk fra spawn, sånn at det ikke lagger for de rundt dere, fordi husk at, ja. Vi er mange. Lavaen begynner ikke å stige før 20 minutter har gått på timeren, og frem til da er det ikke mulig for spillerne å dø. Det vil si de kan ikke drepe, drukne eller dø på noen som helst måte, før 20 minutter har gått. Men når 20 minutter har gått, stiger lavaen veldig fort, så folk burde prøve å komme seg opp i god tid før. Stein en gang, gud. Her da, det er tubers! Brun har ikke lyst på å vende, Tobers. Nei, jeg tror jeg tar, skal si, bare lite kjøp på meg. Han er lei seg, bro. Han er sikkert en av dine. Hva er strategien, Brun? Er det bare å samle så mye ressurser som mulig? Altså, jeg hadde tenkt å stikke unna, og så kanskje få meg dyr eller to, bare for å få litt mat. Men de var jo døde når jeg kom, så jeg må bare grave forsiktig, prøve å få meg godt gear, og så skal jeg ha masse ressurser. Det er planen. Ok, jeg vil bare også si at det er dyr rundt omkring, så det er bare å se. Oi, dæven, Joe. Det var litt av en strategi, altså. Det er flere her. Halla! Hvordan går det, gutt? Oi, sorry. Har dere samlet nok mat da, gutta? Nei, jeg bare sier at det er en fordel å ha mat, altså, fordi da løper dere raskere og får regen. Det har gått 5 minutter, dere har 15 minutter igjen. Det virker som at det er veldig mange under bakken. Det her er helt nydelig. Jeg setter opp den her, smykker inn sånn, sånn. Krystallix? Var det ikke du som var med på den der betaen sist og vant? Du har jo musematte, skal du vinne igjen, eller? Sånn at du har en gave du kan gi bort til en kompis i julegave. Ah, du skal gi det til Wintermute. Er det kompisen din? Ah, det er hyggelig, ass, Wintermute. Da har du god sjans. Hallo, Dravmen. Hva er det som skjer her, da? Endelig kan du bare kjøre på med strategien om å slå deg rett ned, fordi du dør ikke uansett. Det var ikke dumt. Altså, det holder ikke å bare ha cobblestone, liksom. Du skal være fancy. Jeg skal lage lyd når du driver og graver deg opp, eller bygger deg opp. Her har du ja, Rotta. Rotta, du vet hvem jeg mener. Ta og snu deg, Rotta. Ok. Er det her team, eller hva er opplegget? Du har en pil i hodebrunnen, går det bra? Ja, det er litt sånn ufrivillig team, tror jeg. Han drar og helter vann ned i hullet mitt, hvis det er lov å si. Og så bare blind med meg. Men han har gitt meg litt mat, altså. Så Matseren er nå kompisen din, og bodyguarden din. Det kan være du trenger det. Det er litt vondt å innrømme, men ja, jeg gjør nok det. Timeren begynte å nærme seg 20 minutter, og folk var allerede på god vei opp. Og når timeren slår 20, holder ikke serveren dem trygge lenger, og de må passe seg for alt og alle som kan drepe dem. Nå starter det, folkens. Der ble chocolate slakta, Johan! Fredrik var slaktet av Sannev. Ikke stå på Sannev, folkens. Bendik falt ned! Bendik jobbet så hardt for å komme seg opp. Tidlig og falt tidlig ned. Krokodillesumpen ble drept av Johan. Banan faktisk falt ned. Husk, folkens, dere kan dø nå. Veldig viktig. Jeg ser du driver og bygger deg lite sånn hjem. Og her er det faktisk, jeg vil bare nevne at jeg tror at du kanskje burde bygge litt høyere hvis du kan, Heiken, fordi det går opp til 315, eller 300 og opp til 319, eller et eller annet sånt. Det her? Bro. Smart teknikk, bro. Dude, her er det en som har laget et hjem. Hvem er det her?
God kveld. Please give me food, I'm suffering, please. Valla, nå begynner det å bli dårlig tid her. Nei. Har du full kontroll? Har du drept den? Hvorfor har du bygget sånn her? Nei. Du har mat og sånn, ja. Ok, nice. Hva annet er det du har da? Du har ikke noen rustning, du har litt jern. Men Valle, har du blomsterpottet sånn som sist? Hei, hei, jeg driver, jeg koser meg. Se på den kjekkassen der da. Men, du bare gjør deg klar. Du vet at lavaen kommer fort, eller? Ja. Du har fått full rustning også? Ja. Og det har du skaffet selv? Har du noen våpen da? Ja, jeg fikser sverdet mitt nå. Har skjold, sverd og øks. Nice. Nei, jeg synes det ser bra ut, det var koselig sted. Er det to buddies? Alb og Dravimund, dere er team. Det er ofte sånn man ser at det er flere som går sammen. Dere må i hvert fall ha lykke til. Dere bruker dere seriøst furnaces? Hvor rike er dere da? Ja, rike folk. Dere har ikke full rustning da. Jeg vet at det er folk som har det. Her kommer Toasty Boot. Er dere venner? Det ser ikke ut som dere er venner. Fikk en lite hugg der, han Albo. Hogge vekk. Sier ifra, her, vi vil ikke at du skal komme hit, Toasty. Toasty tar hintet og gjemmer seg. Mat, please, sorry bro, jeg har ikke mat. Du må slakte folk og spise dem. Heiken driver og jobber seg bort. Har du onde planer, Heiken? Nei, du har bare lyst til å overleve. Være venn. Dizzy. Har du tenkt å bo her lenge, eller? Ja. Du har jo laget en åker, du da. Nice. Ja, men det er dritsmart. Nå får du mat. Det var seriøst ikke dumt, altså. Så det begynner å vokse. Her er Julian. Jeg er fortsatt død. På grunn av ultra hardcore. Jeg liker at hele Minecraft-livet til Julian Boss er basert på hvordan tilstanden hans er i ultra hardcore. Hjelp. Jeg kan ikke hjelpe deg, bro. Kun du kan hjelpe deg. Aron sier 5 FPS. Det er mange mennesker, så det krever mye av PC-en deres. Firedark og Loco, dere driver og kjemper. Bullmaster Laku prøver å tilby peace offering. Er dere venner? Er dere venner, eller er det litt sånn der kald krig her? Åh, du prøvde å tenne på! Laku! Synes du det var hyggelig? Alt du vil er å være venn, ikke sant? Nei. Du har lyst til å dele karsk med dem? Ja, det her er kald krig, ass. Super da place. Du står trygt på plattformen din. Ingen rustning. Har du mat? Du har det, ja. Er det kul du har, drepp? Fisk? Nice. Smart fiskemann. Oi, her er det en som har dødd! Med masse ressurser. Hvorfor bygger du deg ikke over dit og tar det, egentlig? Er du redd? Og du er redd for han? Du er redd for Aron? Ja, han har diamantrustning. Han er rik, bro. Han har diamantøks også. Aron, se på deg, super. Jeg tror Laku prøver bare å overleve. Han rømmer fra de andre der. Her er Stian Alex. Hei YouTube, jeg døde på Ultra Hardcore i dag. 17.12.2021. Folkens, hvis dere ikke vet hva Ultra Hardcore er, hver mandag, hver fredag så streamer vi. Ultra Hardcore fra 6-9. Join! Har det vært gøy å være med da, Stian? Er du lei deg for at du døde? Ja, men du døde som en helt. Enda en fake nederprinsen. Viker Shadow. Oi, nå nærmer lavaen seg med stormskritt. Den er på nivå. 195, cirka. Hvor er du, Blun? On the tip of the top, man. Se der, ja. You dig, huh? I dig. Jeg føler at jeg har vunnet det siden jeg har klart å komme opp. Ja, altså, det at du har overlevd så lenge. Jeg trodde at folk kom til å slakte deg, men er det der vennene dine, eller er det... Ja. Ser du det? Er dere vennene til Blun, eller? Nei. Respekt, er det deg? Til en gris. Men de er 3-1 da, det er jo litt urettferdig, er det ikke det, Mr. Baker? Jeg har sagt at jeg kan at jeg balanserer, det kan være at jeg gjør det smart i å holde seg litt passiv. Jeg balanserer, og det har respekt for å oppleve før. Tinky Pie! Jeg liker navnet ditt, bro. Er du venn eller fi, Tinky Pie? Venn? Han er friendly, Brun. Bare la han komme. Åh.
Ah, dere viber! Hei, du har fått det beste venn, Brun. Du får mat. Oi, fy faen, hvor mye mat er det du har, tenker på? Bleiden da. Fy søren. Der. Ja, jeg tror jeg gjør det lurt å holde litt sammen, ass, fordi man, det er vanskelig å vinne alene. Duck Cave, holla, bro! Bare se at den lavaen der kommer fort, ass, så bare vær klar over det. Lavaen stiger over her. Ah, Bjørkli! Bro, det var så trist å miste deg, Ultra Hardcore! Men du klarte ikke å leve med deg selv etter at du slakta han fyren, nei. Halla, Funky. Altså, når du liksom valgte bananskin, hvorfor valgte du liksom litt brun banan? Det er jo ingen som liker det. Men, vi liker deg! Ja. Er dere bros? Har du våpen, virkelig? Du har en øks, ja, ok. Dere sliter litt med iron, ser jeg. Men du har i hvert fall nok til et skjold. Du har ikke skjold. Nei. Å, nå kommer lavaen! Nå stiger den, altså. Sjekk de fancy gutta her, da. Ha med krystall, herregud. Eller ametyst, er det det der. Vi har Tinky Pie og Brunstar. Dere har bare begynt å... Dere har blitt bønder, dere. Det er veldig bra. Nå er det faktisk på det høyeste nivået her. Ja! Ja! Nei! Var det ikke... Bro! For det er safe! Åh! Åh! Snart nå så kommer borderen til å gå innover. Så hvis dere er langs kantene, så må dere begynne å tenke på reisen. Ikke vær sur på meg, det er sånn reglene er, Manny Balto. Og Tobers er her, og Trevis. Det er også en trio. Det er mange trioer og mange duoer. Oi, her er det dårlig stemning. Det begynner å brenne. Kom igjen da, jævler! Kom her da! Åh nei! De drepte Tiggy Pie! Gutta, jeg er på laget deres! Jeg er på laget deres, gutta! Brun fly til Real Gunnar og hent Sunde! Åh, det der! Var du redd, Brun? Ja, jeg var... Han... De drepte jo min beste venn. Funky Banana ble drept av Tynemann! Det Bjørkli kommer! Han er redd! Bjørkli, mistet du kompisen din? No, de svina! No, hjelp fra meg flere gutta! Brun! Han falt i lavaen! Nei, en Sunde! Han klarte å hoppe i lava! Frøstax og Storm Ranger går mot Bjørkli. Bjørkli står i midten med kun en øks. Åh, der døde Bjørkli. Han hadde ingenting. Han hadde bare... ja. Hva er det som døde der? Side Array! No! Nå går World Border inn, som dere ser. Vi kommer til å fortsette å gå inn. Går inn på 45 også. Her har vi Dizzy og Heiken. Krystallix er alene, men nå kommer backupen. Så tyder man en respekt. Så har vi Tobers der. Er du alene nå, Tobers? Har du mistet kompisene? Åh, rip. Og her har vi Super The Place. Har du mer å bygge med, eller? Ja, bare husk at World Borders går inn. Bare så du er klar over det. Sebbe sier jeg kommer til å savne deg, en Sunde. Der hadde du flaks, Storm. Der hadde du jæklig flaks! Åh, der hadde du flaks, ass! Der hadde du flaks, Pregnant Hippo, fy fader! Krystallix lever, Søtynemann lever, Tobers lever også, men det begynner å bli knapt her. Det er faktisk ganske mange liv igjen, ass! Kommer dere til å vinne? Ja! Du har jo skikkelig dia-rustning hele pakka, du! Fy fader, rik mann! Ok, World Border kommer til å gå inn enda mer.
Hvis dere havner utenfor, så dør dere. Der. Og der døde Tobers. World Border tok knekken på han. Nå er det veldig lite igjen her. RIP Tobers! Men det var bra kjempa. Du holdt til 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du var på 7. plass. Det er bra det, altså. 100 stykk, Tobers. Pregnant Hippo er skummel. Han har gulleple! Oi, Krystallix! Storm kjemper! Der faller en! Krystallix mot to! Krystallix mot tre er det! Han tok en! Åh! Nei, Storm døde i etterkant! Hva er det som skjedde der? Pregnant Hippo lever! Var det siste? Ja, det var siste faktisk. Det var siste! GG! Hey! Fy faen, det var en ganske heftig kamp på slutten der, ass. Gratulerer, du vinner en Game i livet musematte. Det er ikke Mr. Beast-sum, men den er eksklusiv. Så du er en av noen ikke alt for mange som har den resten av livet. Du vet at Hippo er på mitt lag, ikke sant? Ja, han er det. Ok, gratulerer da, til Bruno. Det er en av mine! Pregnant Hippo, jeg er stolt. Der! Halla bro, gratulerer! Takk, takk, takk. Har du spilt mye PvP før, eller? Ja, jeg har spilt litt Hypixel og sånn. Hypixel og sånn, ja. Ja, Bed Wars og... Hvordan fikk du tak i så jækla mye diamanter? Er det bare flaks, eller? Jeg, med en gang jeg kom opp fra gruvene, så bare var jeg en fyr med sånn halvveis diamond, så jeg bare drept den. Åja, så bare... Savage, men dude, gratulerer. Var det gøy å være med, eller? Ja. Men det er dødsbra jobba. Du skal selvfølgelig få musematte hvis du vil ha det. Og så håper jeg du joiner. Er du med i Ultra Hardcore, eller? Ja, ja. Ja, du er det. Yes. Herlig. Men, folkens, Brune har en kanal. Jeg har en kanal. Og hvis dere har lyst til å støtte meg og Brune, så kan dere enten... dere kan abonnere gratis på begge kanalene våre. Brune prøver å nå 10.000. Jeg prøver å nå 100.000. Legg en like på videoen hvis du vil skal ha flere sånne events med dere seere. Og hvis du har lyst til å være med, join Discord. Det er link der nede. Og ikke glem, musematte får dere på gamingliv.no. Så støtter dere meg og Brune. Ha det! Ha det!